Det er litt passningsøvelser, bare for å komme inn. Siste del av oppvarmingen er at vi når en firkant og har en ball der, som skal være på plass i dag. Hvor vi skal gjøre en masse berøringer med ball. Høyre, venstre, utside, innside og litt sånn forskjellig. Mye ballkontakt. I mitt hode så er det viktig også å kunne behandle kula. Det blir selvfølgelig litt sist da, litt moro og litt leken der også. Vi skal bli varme, det er det som er poeng. Så blir det en hoveddel. To forskjellige ting, hvor vi går i en firkant. Større firkant, hvor vi spiller to lag. Med eventuelt noen trier. Har vi keeper her i dag? Hvem er keeper? Hvem er keeper? Blir det noen da? Tre keeper, med flere. Og så kommer jeg tre fire keeper til etterpå. Det er Alex keeper her i dag. Alex. Hva som blir det her, tror du, Jan Tore? Det blir veldig bra. Gleder meg fælt. Oppmøte da, hva synes du om det? Nei, jeg synes det er bra, ja. Det er, vi har fire forfall som måtte jobbe. Dette tror jeg blir veldig moro. Raimond og jeg blir knallpar. Fin type som jeg gleder meg til å jobbe sammen med. Stå!